Nå skal vi se på et eksempel for forkorting av rasjonale uttrykk. Og da skal vi bruke FFF-regelen, det vil si faktoriser før forkorting. Og dette skal vi gjøre på rasjonale uttrykk, det vil si brøker. Og da skal vi se på følgende eksempel. Da har vi 4x i andre minus 9 over 4x minus 6. Og vi skal faktorisere og forkorte uttrykket. Og da er det alltid greit å først å starte med teller og nevne den hver for seg. Da blir uttrykket en del enklere. Så vi kan se på telleren først. Så vi har telleren. Da har vi 4x i andre minus 9. Og igjen så må vi se om vi kan bruke noen av de kvadratsetningene vi har til å faktorisere uttrykket. Og vi ser at første ledd kan vi jo skrive som 2x i parentes oppe i de andre. For vi vet at 2x ganger 2x er lik 4x i andre. Minus, og 9 kan vi skrive som 3 i andre. Og da ser vi at vi kan bruke tredje kvadratsetning på dette. Der vår a er 2x, og vår b er 3. Og da sier tredje kvadratsetning at a minus b i andre, a i andre minus b i andre, det er lik a pluss b, altså 2x pluss 3, ganget med 2x minus 3. Og da har vi faktorisert telleren. Så går vi til nevneren, og da har vi 4x minus 6, og her trenger vi ikke gjøre stort. Vi ser at både i 4 og i 6 så går 2 igjen. Da kan vi sette 2 som en felles faktor utenfor en parentes, og så har vi da 2x minus 3. For da får vi samme uttrykk igjen. Så hvis vi setter det inn i uttrykket vårt igjen, så vi har 4x i andre minus 9 delt på 4x minus 6. Det skal være lik 2x pluss 3 ganget med 2x minus 3 delt på 2 ganget med 2x minus 3. Da har vi gjort uttrykkene enklere, vi har faktorisert brøken. Men da ser vi at vi kan faktisk stryke 2x minus 3 mot 2x minus 3. Det samme uttrykk. Da kan vi stryke den mot den. Og da får vi 2x pluss 3 delt på 2. Som da er mye enklere uttrykk enn det vi startet med.